Ingen. Jeg tror man må være veldig, veldig sterke, liksom. De må veldig tålmodige. Har du kjæreste i dag? Nei, det har jeg ikke. Nei. Det er litt sånn fram og tilbake, egentlig. Men det er veldig vanskelig. Når du er ungdom, så kan du ha kjæreste, så er det ikke så alvorlig. Du vil liksom bare ha det gøy. Og så blir spurt i pressen om du har kjæreste, liksom, da vil jeg egentlig si nei alltid. Sier du ja, så blir det så alvorlig, liksom. Det blir så innmari sånn der... Det blir sånn, på en måte... Ja, jeg er i et forhold, liksom. Det blir sånn giftemålaktig, liksom. I en tid av popvideo, som oftest er rene kommersielle produkter, er det lett å overse at M2M skriver mest av sin musikk selv. Og at de er fullverdige komponister, i tillegg til å være dyktige artister. Det er mange som på en måte overser det, som tror at vi er to fra Norge som bare er liksom puttet inn i en sånn der, fått roller og blitt tildelt hva vi skal gjøre av plateselskap og sanger og alt mulig sånn. Så for eksempel i en intervju som var på God Kveld Norge forrige helg, så sier du det, når jeg går på scenen, så er jeg som en skuespiller. Jeg tar en rolle og går på scenen, men for oss så er vi hele tiden. Fremtiden ser lovende ut for M2M. Og det er litt verdt som endret seg siden han første gang spilte inn sin barneplate for 5 år siden. Vi har blitt flinkere til å spille instrumentene våre. Vi har skrevet masse mer sanger. Vi har blitt høyere. Vi har tøtter. Og låta Everything, som jentene sang så vakkert for vår reporter, den finnes på den nye plata som kommer over nyttår. Her er denne ukens musikkanmeldelser.